Hallo, der har vi den der! Ja, så! Jeg driver med å gjemme seg bak en krok. Ja, det er bare noen kosmetikk igjen her. Det er bare noen småtterier? Ja, ja. Det var 15 cm snø. Du kan illusere her. Jeg vet ikke om det er 15 igjen, men det er vel en... Det er i hvert fall 10 cm det der. Tenkte vi skulle prøve å få oss litt motorglede på vinterstid her. Så vi begynner med kosting av tak og bil. Så akkurat nå virker jo motorsykkelsesongen litt langt unna, eller? Ja, det er 8 uker til strengt tatt, så er det 8 uker til sesongstart da. Det er egentlig det. 1. mars er 1. mars. Er 1. mars er 1. mars, så det er kalenderen som bestemmer det. Ja, 8 uker, 8-9 da, ettersom det nyttårsaften er et par dager til. Ja. Ja. Men ja, 8 uker, det er et, det kan vi leve med nå. Ja, ja, ja. Det er litt så gamle, tida går så fort at vinteren har plutselig begynt å bli kort. Litt sant? Det er egentlig litt ok. Ja. Men det er litt verre at sesongen har blitt litt kort også. Men det vi skal gjøre da, det er at vi skal stikke over til Petteren, og så skal vi få kikke litt på noe motoropplegg han har pågående i Førtebua. Han har alltid noe som gir inspirasjon, vet du, så der får vi hente oss glede og varm kaffe. Ja. Så da skal vi rett og slett hute oss nedover dit, bare bli ferdig med det nå. Skynd deg litt da, Torgil. Ja, jeg kjøper meg alt jeg kan. Ja, ja, ja. Skal ha et varmetråd på taket også, disse bilene her. Det er en bryggeri i nærmere og spennende. Ja. Du mener at Petteren er rett ved bryggeriet? Ja, vi har fått smaksprøver, Petteren, så vi vet at han sier han har kontakter i bryggeribransjen, så det må vi tro. Da får vi ta oss en tur inn her. Petteren! Hallo, der har vi den her! Er alt der? Ja, alt er i år. Ja, ja, så bra. Nå tenker vi at nå måtte vi jo ta i øyesyn de her prosjektene dine. Ja, det er jo et par stykker. Ja, vi trenger litt motorinspirasjon nå på en ordentlig vinterdag. Ja, det er bare å komme hit her, varm kaffe og alt som er her, vet du. En Seber 1000 R. Ja. Nice. Nice, very nice. Ja, very nice. Og så skal jeg bruke reflektoren. En sånn daymaker-reflektor til en Jeep Cherokee. Det er en Jeep Cherokee. Ja. Og da passer jo den inni der. Men det er ikke noe pent å ha sånne høl her. Så jeg skal støpe en kopi av den da. Det som er på Jeep Cherokee med daymaker, der har du blinklys i hver enn du må lage en universallykt. Ah. Så har du blinklys på hver side, så da vil jeg få blinklys der og der, pluss parklys. Nice. Så det er planen med den. Så jeg skal blende inn den før støperen, og så skal jeg blende igjen her da. Mm. Så da blir det noe solgt omtrent, tenker jeg. Har du lakket opp den tanken selv, eller? Nei, det var den tanken jeg kjøpte til den sykkelen. Jeg skulle bygge den, og så kjøpte jeg tanken, og så hadde resten av sykkelen ligget nå der. Det der her, det er VFR 750 felg. Så jeg dreier en adapter her sånn for å få på skivene til CBR 925. Ja. Det er 330 mm da. Og så er det kaliper fra G6 her. Og da må jeg slippe, for det er noen distanser som jeg skal ta av da. Så jobben her er å lage de adapterne her i riktig dimensjon, så jeg får skiven til å flukte med de kaliper, for de sitter jo fast, ikke sant? Ja. Så det er jo utfordringen er å få på kaliper da. Så jeg måtte slipe av bakse av kaliperen for å få tredden innenpå skiva. Ja, riktig. For det er 17-tom felg, vet du. Så det ser så jævla brutalt ut når det er 17-tom. For det er bare masse bremser. Her skal det bremse seg. Her skal det ikke... Full kontroll på forhjulet. Skal ikke stå på bremsen. Jeg synes jo sykkelen ser ferdig ut, ja. Ja, det er bare noen kosmetikk igjen her. Det er bare noen småtterier? Ja, ja. Det er ikke mye igjen her. Nei, da. Bare flytte forbremsen. Bare få flyttet den. Ja, for det er teit å ha der. Ja,
Men får du flyttet den opp, så er det jo... Her er det meste klart. Da er vi good to go. Det er egentlig et høytrykksvaskeopplegg til 3D-printing for å få av grader og sånt på, på sånn 3D-printing. Den skulle kastes. Så da har du bygd om til delvasker? Bygd om til delvasker, men jeg har, det som jeg bygd om er egentlig bare å ha resirkulering. Ja. For det er, dette er egentlig for å koble på vann og rett i sluket. Ja. Jeg har ikke så mye vann her. Nei. Så derfor så har jeg da en kollektortank der hvor fløring går nede, eller sørt søpla. Så synker han dritten på bånd, og så går det over i neste dunk. Og så henter jeg at vannet til høytrykkspilleren midt på bøtta. Fordi at det der ligger enten møkka i bånd eller på toppen. Ja. Og så blir det... Helt tett. Helt tett. Så blir det ikke... Den aktiviseres bare med foten inni ja, der, ja. Det er bare en sånn elektrobryter. Ja. Så det er ganske fancy smertelse. Fornøyd? Ja. Da drar vi hjemme med Bernd. Ja, men det var hyggelig at dere kom på bussen. Ja, det var trivelig det. Ja. Litt romhjulsbesøk der. Nei, ja, ja. Har vi fått stagget litt motorbehov, vet du? Ja, og det mer skal det bli. Ja da. Ha det.